påska 2021. Det er påske igjen. Det er et år siden sist. Ganske nøyaktig. Og så kan vi jo da lure på hvorfor feirer vi påske? Og hva har Gud gjort det sånn at vi har høytider som kommer igjen og igjen? Og det svaret på det, det tror jeg vi kan finne i 2. Mosebok kapittel 13. Vi må jo gå tilbake til Egypt og det som skjedde der for oss å få forankringen på hvorfor vi feirer påske også. Der står det i kapittel 13 og vers 3. Moses sa til folket: «Kom i hu denne dagen da dere dro ut av Egypt, ut av trellehuset, for med sterk hånd førte Herren dere ut. Da skal dere ikke spise noe med surdeig i. I dag drar dere ut i måneden Abib», eller Aviv, som det også heter. Jeg kan komme tilbake til det med månedenavnet senere. «Så når Herren fører deg inn i landet som tilhører kanaerne og hetittene, amorittene, hevittene og jebusittene, og som han lovte dine fedre å gi deg, et land som flyter med melk og honning, da skal du holde gudstjeneste på dette vis i denne måneden. I 7 dager skal du spise usyret brød, og den 7. dagen skal det være høytid for Herren. Alle 7 dagene skal du spise usyret brød. Det må ikke finnes noe som er syret hos deg, og ingen surdeig så langt dine landemerker når.» Og hør nå. «Den dagen skal du si til din sønn: dette er til minne om det Herren gjorde for meg da jeg dro ut av Egypt. Det skal være et merke for deg på hånden og et minnetegn på pannen, så Herrens lov kan være på dine lepper. For med sterk hånd førte Herren deg ut av Egypt. Så skal du hvert år og til fastsatt tid gjøre det denne loven krever.» Bare knytte noen tanker til disse versene her. For det at det er mye her som å ta tak i da. I måneden Abib, nå heter det jo måneden Nissan. Altså, men den hette Aviv. Og det er fordi at dette her har med bygghøsten å gjøre. Altså kornet som heter bygg. Bali på engelsk. Og når kornet var aviv, da er det påske. Og dagen i dag, det er første grødeofferdagen, da prestene svingte med kornet i tempelet. Og det at kornet er aviv, det er at det er ferdig utvokst, men det er fortsatt fuktig inni. Altså det er ikke tørka. I det øyeblikket at det er tørka, da ramler det ned, og da er det egentlig klar til å frøe seg, til å skape ny høst. Og så legger vi merke til at det var usyret brød, og den høytiden, det kalles jo den usyrede brøds høytid, Chag Hamatzah. Eller Chag Hamatzot i flertall. Og Chag, som er høytid på hebraisk, det betyr ringdans, sirkel, men også repetisjon. Repetisjon. Så hvis du hører noe i år som du har hørt før, så er det fordi at vi trenger å repetere igjen og igjen og igjen Herrens ord. Og nå har jo jødene gjort det til en, det at du skal ta på deg, det skal være et merke for deg på hånden og et minnetegn på pannen. Så Herrens lov kan være på dine lepper. Det har de gjort bokstavelig. Så av den grunn så har de denne tefelin, denne lærreima, med boksen på handen og i panna. Den kalles tefelin.
Men det er jo i hjertet vi skal ha, minnes Herren og ha hans ord. Da. Så det var etter Babylon at, for der hette måneden Nisan. Og jeg skal komme tilbake til akkurat dette her, for at forrige gang vi samlet, så var det jo Palmesøndag. Og det er den 10. Nisan. Men jeg har lyst til å gå tilbake til julaften, ja, og den preka jeg hadde da. Er det noen som husker hva jeg sa på julaften? Nei. Ja, vi skal lese et par vers fra Lukas. For at det har noe med dette budskapet i dag å gjøre. Og der står det i kapittel 1 og vers 30 at engelen sa til henne, altså til Maria, eller Miriam, «Frykt ikke, Maria, for du har funnet nåde hos Gud. Du skal bli med barn og få en sønn, og du skal gi ham navnet Jesus, eller Yeshua. Han skal være stor og kalles den høyeste sønn. Herren Gud skal gi ham hans far Davids trone. Og han skal være konge over Jakobs ett til evig tid. Det skal ikke være ende på hans kongedømme.» Maria sa til engelen, «Hvordan skal dette gå til når jeg ikke har vært sammen med noen mann?» Engelen svarte, «Den hellige ånd skal komme over deg, og den høyestes kraft skal overskygge deg. Derfor skal også barnet som blir født være hellig og kalles Guds sønn.» Så det er en konge vi snakker om her. En konge, og han skal sette seg på hans far Davids trone. Og jeg har tenkt mye på dette her når Maria sto under korset og så opp på Jesus som hang der oppe. Hva tenkte hun da? Kom i hud i disse ordene som engelen sa. Han skal være konge, han skal sette seg på sin far Davids trone. Han skal kalles Guds sønn. Det var lite som minte om en konge der han hang. Josef han fikk også besøk av engelen i en drøm, og da leser vi i Matteus kapittel 1, vers 20. Og der står det, «Mens han nå tenkte på dette, viste en Herrens engel seg foran i en drøm og sa, Josef, Davids sønn, vær ikke redd for å føre Maria hjem som din hustru, for barnet som er unnfanget i henne er av den hellige ånd. Hun skal føde en sønn, og du skal gi ham navnet Jesus, for han skal frelse sitt folk fra deres synder.» Og jeg har kanskje nevnt det før, Matteus evangeliet er jo opprinnelig skrevet på hebraisk. På gresk så gir det jo ingen mening. Du skal gi ham navnet Jesus, for han skal frelse sitt folk. Men på hebraisk så er det du skal gi ham navnet Yeshua for Josia. Og Josia betyr frelse sitt folk. Og Yeshua, navnet Yeshua, det er en sammensetning mellom Jehova, som er navnet på Gud, og Josia. Jehova, Josia, altså Jehova frelser sitt folk. Så det var det engelen sa til Josef, at du skal gi ham navnet Yeshua for Josia. Han skal frelse sitt folk. Halleluja. Og så var det en... Da går vi til kapittel 2. Det var et poeng jeg hadde på julaften. Og der står det i vers 6, «Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde, og hun fødte sin sønn, den førstefødte, svøpte ham og la ham i en krybbe.» Svøpte ham og la ham i en krybbe. Og det var det som også gjeterne på marka fikk beskjed om,
at dere skal finne en frelser i Davids by, og han er Messias, Herren, og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt og ligger i en krybbe. Og hva, hvor var disse krybbene hen? Jo, det var jo på der gjeterne holdt til og ala opp lam, offerlam til, til tempelet. Og det var da den 10. Nisan, altså forrige søndag, at ypperstepresten, altså når, når den fikk beskjed om at den 10. Nisan, det står i kapittel 12 i 2. Mosebok, så sier Moses til folket at den 10. i den første måneden, i denne måneden, så skal dere finne et lam, ta dere ut et lam, en for hver familie. Og det var på den dagen at ypperstepresten var og fant som hovedlamme, som skulle offres i tempelet på vegne av folket. Ja, vi kan lese det også i 2. Mosebok kapittel 12. For Herren sa til Moses og Aron mens de var i Egypt, denne måneden skal være nyttårsmåneden for dere. Og da skjønner vi det at for den som følger med på den jødiske kalender, så er jo nyttårsmåneden den 7. måneden i året. Men det er noe som de har, rabbinerne har funnet på etter Jesu tid. Bytta om på det. For den bibelske måneden, det er den første måneden i måneden Aviv. Men det var ikke så lett da, når folka ble spredt, å vite når kornet var Aviv i Israel, når man ikke bodde i Israel. Men i hvert fall, si til hele Israels menighet, på den 10. dagen i måneden skal hver husfar ta seg ut et lam, ett for hver husstand. Men er en husstand for liten til å spise opp et lam, skal husfaren og nærmeste grannen ta et sammen, ettersom de har folk til. Det skal ikke regne flere på hvert lam, men at alle blir mette. Det må være et årsgammelt, lyteløst værlam. I stedet for et lam kan dere også ta et kje. Dere skal ta vare på det den 14. dagen denne måneden. Da skal hele Israels menighet slakte det straks etter at solen har gått ned, står i denne oversettelsen. Men i 1930-oversettelsen og i andre oversettelser så står det dere skal slakte det, og som er riktig, dere skal slakte det mellom de to aftenstunder. Og det er, når er den første aftenstunden? Jo, det er klokka 12 når sola begynner å gå ned, og så den andre aftenstunden, det er når sola går ned. Og mellom der, klokka 3, cirka, det er mellom de to aftenstunder. Så skal dere ta noe av blodet og stryke det på de to dørstolpene og dørbjelken i de husene hvor de spiser det. Og hvis du leser i 3. Mosebok, kapittel 23, der står alle disse høytidsdagene oppramsa. Og der står det at på den 14. Nisan, eller 14. i den dagen i den første måneden, da er det påske for meg, sier Herren. Men hva består påskefeiringen i? Jo, det var rett og slett slaktingen. Det var slaktingen som var påske. Det som skjedde på påske. Påskehandlingen, det var slaktingen av offerlammet. Det er det eneste som skjedde på den 14. på påsken. Ja, men de spiste jo lammet. Ja, men det var den 15. For da hadde det blitt kveld. Og de hadde gjort i stand lammet. Og de spiste det. Og da hadde det blitt den 15. Da hadde det blitt den usynlige brøds høytid. Så det handler om at lammet skulle slaktes. Og i Johannes, la oss gå tilbake til den 10. dagen. Da kom jo Jesus ridende inn i Jerusalem. Og han, det var jo på en måte en slags majestetisk inntog han hadde.
selv om at han rei på et esel. Der står det i kapittel 12, vers 12, Johannes. Dagen etter ble det kjent i den store folkemengden som var kommet til festen at Jesus var på vei inn i Jerusalem. Da tok de palmegrener, gikk han i møte, og de ropte: Hosianna, velsignet være han som kommer i Herrens navn, han som er Israels konge. Og i Matteus 21,9 så står det: Og mengden som gikk foran, og de som fulgte etter, ropte: Hosianna, Davids sønn. Her er også her mer indikasjon på at, at det er Messias som snakker om, og kongesønnen, eller han som skulle sette seg på kongens trone. Velsignet være han som kommer i Herrens navn, Hosianna i det høyeste. Men det de egentlig ropte, det var: Hosianna ben David, Baruch haba beshem Jehovah. Hosianna betyr, du kan slå det opp i, hvis du skriver inn det på telefonen din, på Google, og søker Hosianna, og går inn på Wikipedia, så står det faktisk at det betyr, det er et rop om hjelp og om frelse. Det er et hebraisk uttrykk som betyr, som er et rop om, om frelse. Frels oss nå. Nah, det er et sånn forsterkende. Frels oss nå. Det var en desperat folkemasse som de hadde vært på møter. Jesus hadde hatt svære møter, vet du. Tusenvis av mennesker. Han var kjent i hele landet. De hadde sånn forhåpning til han. Og de, åh, han må jo være Messias, Davids sønn. Og det var det de ropte. Hosianna, du Davids sønn. Og Baruch haba beshem Jehova, velsignet være han som kommer i Jehovas navn. Det er en salme som, det er noen vers som vi veldig ofte siterer, mange av oss, som har med dette her, det er en sånn messiansk salme, salme 118. Og jeg tar noen vers derifra nå. Dette er dagen som Herren har gjort. Kom, la oss juble og glede oss på den. Å Herre, gi frelse. Men det står på hebraisk, det er å Herre, Hosianna. Velsignet være den som kommer i Herrens, altså Jehovas navn. Vi velsigner dere ifra Herrens hus. Hvorfor bruker jeg ordet Jehova hele tiden? For det er det det står egentlig i Bibelen. Det står ikke Herrens, det står Jehova, som er Herrens navn. Og det navnet, det var det som Jesus også forkynte når han var her. Jeg kan kanskje komme tilbake til det, for det er litt poeng med det nemlig, som jeg synes er veldig interessant, som har med endetiden å gjøre. Men vi snakker om slakting. Jesus måtte slaktes. I Johannes 1,29 så står det om Johannes, døperen. Dagen etter ser han Jesus komme, og han sier: Se der Guds lam, som bærer verdens synd. Så Johannes, han var jo utsendt for å bane veien for Jesus, for å skape et, for å gjøre et folk rede for han som Messias. Og han sa: Se, der er Guds lam. Der er han som skal slaktes. Der er han som skal dø. For noen måtte dø, nemlig. I Romerne 6, 22, så står det: Men nå er dere frigjort fra synden og blitt tjenere for Gud, og frukten av det blir helliggjørelse og til slutt evig liv. Syndens lønn er døden, men Guds nådes gave er evig liv i Kristus Jesus, vår Herre. Det var det som
vi var fratatt når vi var slaver av synden. Da hadde vi bare utsiktene til et kort liv og en dom og en evig fortapelse. Fordi det var noe ved oss, nemlig synd, som stengte for samfunn med Gud og for et evig liv. Syndens lønn er døden. Samme hvor snill du har vært, og har vært det mest rettferdige mennesket på jord, så er du fortsatt en synder hvis du ikke har tatt imot Jesus. La oss gå til Johannes kapittel 17. Nå skal vi lese litt om, nå begynner nesten halve, vet du, Johannes evangelium handler om Jesus og også forberedelsene til det som skal skje på korset. Jeg tror det er i kapittel 10 at han rir inn i, eller 12 er det vel? Ja, 12, ja. At han rir inn i Jerusalem. Mens resten av Johannes evangelium, det handler om eventene rundt rett og slett hans død og oppstandelse. Der står det, da Jesus hadde sagt dette, løftet han blikket mot himmelen og sa, «Far, timen er kommet. La din sønn bli forherliget, så sønnen kan forherlige deg. For du har gitt ham makt over alt som heter menneske.» Altså, dette her er bare herlige ord også. «For at han skal gi evig liv til alle du som du har gitt ham.» Og dette er det evige liv, at de kjenner deg, den eneste sanne Gud, og ham du har utsendt, Jesus Kristus. Jeg har forherliget deg på jorden da jeg fullførte den gjerning du ga meg å gjøre. Og nå ber jeg at du, far, vil gi meg den herlighet som jeg hadde hos deg før verden ble til. Jeg har åpenbart ditt navn, Jehova. Det var etter, ja, i hvert fall etter 135, da keiseren i Roma, han gjorde det ulovlig, blant annet å si navnet Jehova. Han gjorde det ulovlig, og mange ting i jødedommen ble ulovlig, og det var jo han som da endret navn, blant annet på Jerusalem, og kalte landet for Palestina. For han skulle fjerne alt som var jødisk med landet. Så da slutta man å uttale og si navnet Jehova, som er Guds navn. Men Jesus, han åpenbarte navnet, altså han uttalte navnet og betydningene av det. Og så står det i vers 26 her, og tar med det også, «For jeg har kunngjort dem ditt navn, og skal gjøre det igjen, for at den kjærlighet du har til meg kan være i dem, og jeg selv være i dem.» Og i Bibelen så står navnet Jehova, eller J-H-V-H, står 6827 ganger. Men det er alltid oversatt med Herre i Bibelen, eller Adonai. Og jødene, når de leser det jo, og da bare bytter de automatisk ut med Adonai. Men det er finnet over 1000 dokumenter, jødiske dokumenter. Det er et sånn samlearbeid. Det er over 100.000 jødiske bøker som er katalogisert og gjort tilgjengelig på internett av gamle dokumenter og bøker. Og der er det, har de begynt å lete, og det er over 1000 plasser der det står vokalene. Og det er ikke Yahweh, men det er Jehova.
I Matteus 27, bare ta med det kort, ser at tiden begynner å gå her. Der står det, fra den sjette time hvilte et mørke over hele landet, helt til den niende time. Og den niende time ropte Jesus med høy røst, Eli, Eli, lema sabachthani. Ja, og i vers 51 så står det, da revnet forhenget i tempelet i to, fra øverst til nederst. Jorden skalv, og klippene slo sprekker, gravene åpnet seg, og mange hellige som var døde, sto legemlig opp. Etter Jesu oppstandelse gikk de ut av gravene og inn i den hellige by, hvor de viste seg for mange. Og så etter at Jesus sto opp, så var hans oppstandelseskraft så kraftig at de som var døde før, som lå i gravene sine, sto opp og gikk rundt omkring i byen. Og så dette her er den best dokumenterte historiske hendelsen på den tida. Noen gang. Nei, det er bare eventyr, sier folk. Det er ikke dokumentasjon for det. Jo, det er massevis av øyenvitneskildringer. Og jeg tror alle som var i Jerusalem skjønte hva som at dette her var noe helt spesielt som hadde skjedd. Det står jo i vers 54 her, men offiseren og de andre som holdt vakt over Jesus opplevde jordskjelvet, og det som hendte ble grepet av redsel og utbrøt, sannelig, han var Guds sønn. Så hvorfor tar jeg fram dette her med den niende time? Jo, fordi at Jesus han oppfylte skriftene. Altså han kom til den rette tid. Han kunne ikke kommet på en annen tid. Han kom til en tid da presteskapet var forderva i tankegang og i... Altså, Jesus han kom jo på kant med dem hele tida, derfor at de hadde innført en hel masse menneskebud som han og disiplene brøt hele tida. Og Jesus han sa jo at han snakket om dette her, at dere må ikke gjøre som de hverken sier eller gjør. For det er menneskebud. Og det var på den niende time at Jesus han oppga sin ånd og ropte, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Og det må være det verste som Jesus opplevde. Mye verre enn både piskeslaget og den fysiske smerten, at han ble forlatt av Gud selv, men han hang på treet der, forbanna, og bar all verdens synd, og Gud vendte seg bort ifra ham. Så, hvorfor tar jeg fram dette her med den niende time? Jo, fordi at påskelammet skulle slaktes mellom de to aftenstundene, det vil si cirka klokka tre. Så det er den niende time. Den første time, det er når sola går opp klokka seks. Den tredje time, det har dere sikkert lest, da disiplene også pleide å gå til tempelet og be på morgenen, det er sånn i nitida. Og den niende time, det er klokka tre på ettermiddagen. Så Jesus han oppfylte de tre høytidene i påsken. Pesach, eller påske, da han ble slakta. Hag Hamatzot, som er det usynlige brøds høytid, han ble gjort til synd for at vi skulle bli rene. Og Bikurim, det er dagen i dag. Det er førstegrødeofferdagen. Han var den første som sto opp til et nytt liv. Han var den første, og det har du sikkert hørt og lest mange ganger, vers på dette her. Jeg kan ta ett som har med surdeigen å gjøre. I 1. Korinterbrev kapittel 7 så står det, «Rens ut det gamle surdeigen, så dere kan være ny deig. Dere er jo som usyret brød, for vårt påskelam er slaktet Kristus.»
Jeg tar fram dette her, for at hvis vi ikke skjønner og forstår tradisjonen og det som skjedde i Egypt, så kan vi heller ikke forstå det som Bibelen, det som disiplene og apostlene refererer til i det nye testamentet. Han er førstegrøden. Ta med et vers på det også da. 1. Korinter 15:20. Men nå er Kristus stått opp ifra de døde som førstegrøden av dem som er sovnet inn. For døden kom ved ett menneske, er også de dødes oppstandelse kommet ved ett menneske. For liksom alle dør på grunn av Adam, skal alle få liv ved Kristus. Halleluja. Dette her er det viktigste øyeblikk i hele verdenshistorien. Det var det som skjedde på dagen i dag for snart 2000 år siden. Da Jesus han sto opp igjen, og vårt sjel, vårt ånd ble født på nytt. Og vi ble løst ifra syndens slaveri. Så påskemåltid, jeg skal ikke si så veldig mye om påskemåltid nå, men de spiste påskemåltidet den 15. Det som vi kaller for sedermåltidet, det begynte jødene med etter at de ble fordrevet fra landet. Det var faktisk ikke noe Jesus gjorde med disiplene, men han spiste og han tok det som vi kaller nattvær i dag, som er en kiddush, som er en bibelsk tradisjon, som Bibelen sier vi skal gjøre, som vi skal gjøre etterpå her, og som dere kan gjøre, som ser på. Det har kommet mange tradisjoner til etter hvert som året har gått. Og ikke bare kristenheten har kommet lengre og lengre bort ifra Jesu, altså ifra Bibelens budskap og det som Bibelen snakker om, men også jødedommen har jo beveget seg og tatt opp mange hedenske tradisjoner faktisk i sine, selv om det kanskje ikke, vi tenker at de holder jo på en måte ordet helt og fullt, men sånn er det faktisk ikke. Det gjorde de ikke heller på Jesu tid. Det var derfor Jesus han gikk imot fariseerne og de skriftlærde. Vi skal komme tilbake til en annen undervisning, for det er noe som er kjempeherlig om akkurat det. Men nå har jeg lyst til å lese litt om lammet. For Jesus han ble kalt for lammet. Ikke bare Johannes som kalte Jesus for lammet. Der går lammet, der går Guds lam. Men i Åpenbaringen 15:2 kan vi lese først. Og jeg leser mye her nå, fordi at dette her er... jeg kjente det tar det veldig til meg. Jeg har lyst til å dele det med dere, rett og slett. I Åpenbaringen 15:2 så står det: «Og jeg så noe som lignet et hav av glass, blandet med ild, og på glasshavet så jeg dem som hadde seiret over dyret, og bildet av det tallet som står på dets navn. De har Guds harper i hendene, og synger en lovsang som Guds tjener Moses sang, den som også er sangen for lammet.» Altså Moses, han sang en sang, og det kan du lese om i 5. Mosebok. Og her er det referert, og det står: «Store og underfulle er dine gjerninger, Herre Gud. Du allmektige, eller Jehova Elohim, heter det på hebraisk. Du allmektige, rettferdige og sanne er dine veier. Du folkenes konge. Hvem skulle ikke frykte deg, Herre, og ære ditt navn? For du alene er hellig. Alle folkeslag skal komme og tilbe for ditt åsyn, for dine rettferdige dommer er blitt åpenbare.» Dette her er jo i åpenbaringsboken.
Og hans, altså vi venter på noen dommer som skal fullføres her. Det er mye urettferdighet. Og det kommer en hard og vanskelig dom over jorda. Men Jesus, han har tatt straffen på seg. Så vi har ingenting å frykte. Og det er bare så herlig. Og så står det her, og jeg så at han som satt på tronen hadde en bokhyll i sin høyre hånd. Det var skrevet både inne i den og utenpå, og den var forseglet med 7 seil. Da så jeg en mektig engel som ropte med høy røst, hvem er verdig til å åpne boken og bryte seilene på den? Men hverken i himmelen eller på jorden eller under jorden var det noen som kunne åpne boken eller se i den. Da gråt jeg sårt, fordi ingen var funnet verdig til å åpne boken eller se i den. Men en av de eldste sa til meg, gråt ikke, for løven av Judas stamme, Davids rotskudd, han har seiret over den og er den som kan åpne boken og de 7 seil. Da så jeg et lam. Det står midt i kretsen mellom de to, mellom tronen og de 4 vesenere og de eldste. Og lammet så ut som det var slaktet. Det hadde 7 horn og 7 øyne. Og Guds øyne er 7 ånder, og øynene er Guds 7 ånder som er sendt ut over hele jorden. Lammet kom bort til ham som satt på tronen, tok imot boken av hans høyre hånd. Da det tok boken, falt de 4 vesener og 24 eldste ned for lammet. Hver av dem hadde en harpe og gullskåle fulle av røkelse og de helliges bønner. De sang en ny sang. Verdig er du til å ta imot boken og åpne seilene på den. For du ble slaktet og har med ditt blod frikjøpt for Gud mennesker av alle stammer og alle tungemål, av alle folk og nasjoner. Til et kongerike har du gjort dem, til prester for Gud, og de skal herske på jorden. Ikke bare har han gjort oss til prester, men han er vår ypperste prest, sier Hebreerbrevet, forteller mye om det. Og i mitt syn hørte jeg koret av de mange engler som sto omkring tronen, og de 4 vesener og de eldste, og det var titusener på titusener, tusener på tusener av dem. De ropte med høy røst, verdig er lammet som ble slaktet, verdig til å få all makt og rikdom, visdom og styrke, ære og takk, og pris og takk. Og hver skapning i himmelen og på jorden og under jorden og på havet, ja, alt som der finnes, hørte jeg si, han som sitter på tronen, han og lammet skal ha all takk og ære, pris og makt i all evighet. De 4 vesene svarte amen, og de eldste kastet seg ned og tilba. Så han er vår Messias. Han er lammet som ble slakta. Han er Davids sønn. Så han er både lammet og han er kongen. Men jeg kommer tilbake til Maria og tenker på at hun sto sikkert og kikket opp på ham, og kanskje hun tenkte på de ordene som engelen sa. Ja, men hva, skulle ikke han sette seg på Davids trone? Og i jødedommen så kalles Messias for Davids sønn. Det er den regjerende, triumferende Messias. Men det er også Messias, Josefs sønn, som du kan lese om i Jesaja 53 og så videre. Det lidende Messias. Han som ble forkastet av sine brødre. Som Josef var et bilde på i Egypt. Og som havna i først ned i brønn, og så i Egypt. Men han redda sitt folk til slutt. Han skal innta kongetronen i Jerusalem. Og Jesus, han sier i Matteus 23, det er nest siste bibelverset jeg skal ta, der står det, Jerusalem, Jerusalem, du som slår profetene ihjel, og steiner dem som blir sendt til deg.
Hvor ofte ville jeg ikke samle dine barn som en høne samler kyllingene under sine vinger, men dere ville ikke. Så hør, huset deres blir forlatt, for jeg sier dere, heretter skal ikke dere se meg før dere sier, velsignet være han som kommer i Jehovas navn. Og det, i vår bibel så står det jo selvfølgelig Herrens navn, men det var det han sa. For på den siden så sa de, og det har man også finnet i flere skrifter, både Lukas og det er Matteus, og så er det Lukas, jeg tror det er Markus, man har finnet deler av på hebraisk, og der står det Jehova. Så noe må skje i Israel. Altså i 2000 år snart, i 1800 år, så har de ikke uttalt navnet Jehova, Guds navn. Som Jesus, han sa det, at jeg har forkynt ditt navn, og jeg skal igjen, jeg har åpenbart ditt navn, og jeg skal igjen forkynne ditt navn. For det er ikke Allah eller noen annet navn, det er Jehovas navn som Jesus kommer i. Og da må noe skje for at folket skal begynne å ta i bruk navnet Jehova igjen. Og han skal vise seg. Han skal vise seg for sitt folk. Og hele landet, hele folket skal bli frelst på en dag, så står det. Dette her er noe som vi venter på. Som skal skje om ikke så alt for lenge. Men det er en del ting som må oppfylles i skriftene før det skjer. Før Jesus kommer tilbake. Men nå skjer jo alt veldig fort. Og vi sitter jo her og har et digitalt møte. Det er mange ting i tiden som er helt forandret. Bare for et år siden så ante vi ingenting om det som vi har vært igjennom det året her. Det er mye som vi ikke aner vi skal gjennom i tida som kommer. Men det vi vet, det er at Jesus kommer snart igjen. Og jeg har lyst til å lese noen vers til fra Salme 118. Jeg avslutter med disse ordene her. Den stein, og da leser vi fra Salme 118, vers 22. Den steinen bygningsmennene vraket er blitt hjørnestein. Dette er Herrens eget verk. Underfullt er det i våre øyne. Dette er dagen som Herren har gjort. La oss juble og glede oss på den. Å Herre, Hosianna, gi frelse. Å Herre, la det lykkes. Velsignet være den som kommer i Herrens navn. Vi velsigner dere fra Herrens hus. Herren er Gud. Han ga oss lys. Knytt festtoget sammen med grener helt opp til alterets horn. Du er min Gud. Jeg takker deg, min Gud. Jeg lovsynger deg. Pris Herren, for han er Gud god. Evig varer hans miskunn. Det er et festtog, det er en festdag i dag. For i dag er det, minnes vi det Jesus gjorde for oss. På første grøde offerdagen i Jerusalem for nesten 2000 år siden.